Nå vil jeg snakke om ulike forklaringsmekanismer for sammenhengen da mellom eksponering i terapirommet og det å utvikle utbrenthet og sekundær traumatisering. Og det som jeg vil vektlegge nå er at denne eksponeringen skjer ikke bare mellom behandler og pasient, men den skjer i en kontekst, i en sosial sammenheng, i en klinikk, der vi er i samspill med også flere andre mennesker. Jeg vil fortelle en liten historie knyttet til det bildet dere ser her. Når jeg underviser i dette temaet, så snakker jeg ofte med psykologer som tar spesialisering, og de er så vennlige å engasjere seg og bidra med historier. Og en av studentene mine, han forteller da en historie om jeg har noen kjønnsfunn her, det må sies. Disse funnene på kjønn, og jeg spurte da gruppa, hva tror dere kan være med å forklare denne kjønnsdynamikken? Og så rekker en av studentene, eller ja, han rekker opp hånda, og han sier det. At han som mann, han opplever at han som mann, at det stilles andre forventninger til hans rolle som beskytter, enn det stilles til hans kones rolle som beskytter. Og så gir han dette eksempelet, der han og kona ligger i senga på kvelden, og så hører de en lyd. Det er noen som bryter seg inn i huset nede. Og de ligger i senga og diskuterer hvem som skal gå ned og konfrontere forbryteren. Og paret ordner opp, og det viser seg at heldigvis så var det ikke et innbrudd. Men dette var jo da to psykologer som var gift, så de fikk en veldig dyp og inngripende samtale på dette temaet. Og de kommer til det at de opplever at det er ulike forventninger til de. Kona fortalte det at hun følte absolutt at hun hadde en forpliktelse til å gå ned og beskytte de og sjekke ut innbruddstyven. Han mente også han hadde en plikt til å gå ned og gjøre det. Men hun skammet seg ikke hvis hun ikke gikk, men hun skammet seg hvis han ikke gikk. Han skammet seg ikke hvis hun ikke gikk, men han skammet seg også hvis han ikke gikk. Så her er det en slags dobbel standard. Og denne standarden tror jeg ikke vi setter ord på i særlig grad i rusbehandling. Men det er mange skjønnede prosesser på feltet vårt, og derfor tror jeg det er viktig å ta hensyn til kjønnsdynamikk når vi skal snakke om å beskytte terapeuter fra å utvikle sekundær traumatisering. Jeg går litt mer inn i dataene mine her. Først litt kunnskap da knyttet til hva som påvirker behandlere. Når vi ser på en studie fra nødetatene, så ser vi det at her har de noen data da på ledelse, og det viser det at autoritær ledelse, det skaper avmakt hos ansatte. Og det er spesielt forholdet til ens overordnede og umiddelbare, altså de som har et ansatte ansvar for deg. Tilbakemeldinger fra de direkte kommunikasjon er spesielt viktig. Det er også slik at de behandlerne som jobber i åpne terapeutiske miljø og samfunn, vi har bedre forutsetninger for å bearbeide aktivering enn de som jobber i type poliklinisk individualbehandling. Kollegaveiledning, det hjelper. Det hjelper å sette av tid. Veiledning, det hjelper å objektivisere hendelser, slik at vi ikke tar det personlig. Og det som også hjelper, det er å ta vare på en selv på de mest fundamentale områdene. Trening, kosthold og ta vare på egne hobbyer og kreativitet. Kunnskap om terapeuter og kjønn peker mot det at det generelt sett er høyere risiko for kvinner å utvikle sekundær traumatisering.
Og kvinner ser ut til å være mer utsatt for effekten av å jobbe med seksualisert vold. Dette går inn på kvinner. Menn på den andre siden ser ut til å være mer utsatt for utbrenthet. Og her er det spesielt single menn som er utsatt. Og dette får høyt, de har høyere utslag også på global aktivering og psykisk lidelse. Mannlige terapeuter. De indikerer da symptomer på relasjonsproblemer, depresjon, fobisk angst, paranoia og psykose. Så er det disse aktiveringsfaktorene. Vi har så sammenlignet menn og kvinner i vårt utvalg. Og vi spurte de om hvordan de opplevde støtten fra sin leder. Og så har vi sett på sammenheng mellom kjønn, opplevd støtte fra leder og utbrenthet i å utvikle sekundær traumatisering. Og det dere ser av disse figurene, det er i hvert fall helt åpenbart at menn og kvinner har to helt ulike mønstre her. Her viser figurene at kvinner, de beskyttes av ledelse når de kommer inn i høyere eksponering, så er det å ha godt forhold til ledelsen, det fører til at de har lavere score på sekundær traumatisering og utbrenthet. For menn ser vi ikke dette. Her ser vi at hvis de har høyt støttende ledere, så får menn sekundær traumatisering allikevel, og særlig hvis de blir utbrent. Så her er det en dynamikk som er annerledes. Så i vårt utvalg hadde menn en høyere risiko for å møte cutoff for diagnose på sekundær traumatisering. Og det vi også fant, vi gjorde en medieringsanalyse. Og da så vi det at opplevd arbeidspress, det var med å mediere effekten av eksponering. Slik at, dette gjaldt for menn, men ikke for kvinner. Slik at menns press på dere selv til å yte er en viktig faktor i menns utvikling av symptomer. Så for å oppsummere dette litt da, og oppsummere det litt grovt, og det gjør jeg for å gjøre det litt, altså gjøre det tydelig, så kan vi si at menn og kvinner har litt ulike roller i behandlingssammenheng. Vi tror det at menn, de faller ut i samme rolle som mer erfarne terapeuter muligens, som er det at de tar på vanskeligere saker, og at de får en rolle i forhold til sikkerhet, beskyttelse og det å håndtere utagering i klinikkene. Kvinner, de bruker mest sannsynlig miljøet til å fordele ansvar mer effektivt. Og disse, her ser vi hvordan kvinner gjør det. Kvinner, de utveksler erfaringer og de fordeler ansvaret. Så vi tror at kvinner og menn har litt ulike motiver i veiledning og i behandlingssammenheng. Og her må vi da huske at vold, det oppleves av det subjektivt. Og det er mottageren som definerer om noe er vold eller ikke. Det skjer i en kontekst. Og vi ser for eksempel det at i rusbehandlingsmiljøet som driver med lavterskelarbeid, disse rusmiljøene har ikke nødvendigvis høyere grad av turnover eller nødvendigvis høyere grad av sekundær traumatisering, selv om de jobber med tøffe saker. For i flere av disse lavterskelmiljøene har de mer åpne terapeutiske miljøer, sånn at her er det mulig at terapeuter får mer beskyttelse fra miljøet, selv om de også får mer eksponering. Vi tror at det å jobbe i poliklinikk kanskje er mer utfordrende for menn, fordi poliklinikker fremmer en slags segregering, men her trenger vi mer forskning. Dette er hypoteser.